Halla balla, slapp av, ta deg en snus, hopp opp i våres jacuzzi. Pølsevannet er varmt som vanlig. Det er meg, Roy, som sitter her med mine gode venner, Jakob og Sigvar. Vi satt nettopp og snakket om James Corden. Sånn James Corden, som dere kanskje vet, på grunn av YouTube-algoritmen. En veldig kjent talkshow-host. Som, ja, veldig likbar person. Godt likt av de fleste. Hva synes dere om dette? Og se dette trynet mye mindre i fremtiden? Det er jo greit for meg. Det blir jævlig digg å ikke se carpool karaoke. Ja. Er ikke det ganske gammelt? Og lager de fortsatt det? Ja, det ble en egen serie. Det ble ikke en skit sånn eller en sånn segment i blant showene så lenger. Det ble en egen serie, liksom. Åja, what? Seriøst? Ja, men jeg lurer på om kanskje ikke det er han, da. Jeg tror kanskje det er bare masse randoms. Ja. Men hva er det som har skjedd, egentlig? Har han fått sparken, eller? Ja, hva var sånn detaljene? Det var det, da. Jeg skulle jo kanskje gjort litt research for det. Jeg tenker ikke helt hva som har skjedd. Ja, det viktigste er at vi slipper å se han her. Jeg mistet Late Late Show. Ja. Men det var noen som så på det i det hele tatt. Det på en måte har vært vanskelig å unngå på en måte, for han er jo overalt. Men samtidig så, nei, jeg kan ikke si jeg har blitt fristet til å trykke på noen av videoer av klips som ligger der ute. Jeg vet ikke hvor mange viewers han faktisk har, men... Jeg forestiller, hvem hadde vært den merkeligste personen å bli intervjuet av han, sånn, den verste kjemien noensinne, liksom. Og se for deg sånn MC Ride, blir det. Men det er litt vanskelig å si, det er litt vanskelig å se for deg hvordan MC Ride er, da, så. Ja, nettopp, ja. Altså, ikke da, det ikke hadde vært den kjemien, men. Du vet liksom så lite om... Jeg ser ikke... Kanskje han hadde bare jævlig sterk. Bra James Corden. Kanskje MC Ride er sånn... Veldig lik James Corden. Forholdet er sjukt. Han sitter og ser på carpool karaoke. Ja, jeg elsker det så, liksom. Det får du sverre ikke bli med. Se på dere MC Ride på James Corden carpool karaoke og bare jamme til, liksom... Bare Death Grip-sanger, liksom. Death Grip-sanger. James Corden gir alt. Ja, James Corden liker jo å gi litt sånn twang i stemmen sin. Han pleier alltid å gjøre sånn der. Ja, han pleier alltid å være, leve seg veldig inn i musikken han synger, så kanskje de sitter der skjortløse begge to. Det hadde vært jævlig bra, egentlig. Det hadde faktisk vært jævlig bra, faen. Det er en missed opportunity. Kanskje det er noe sånn han skal gjøre nå. Kanskje han går helt off the rails og gir faen. Og bare... Ja, vi tror ikke det. Han kommer sikkert bare å være mer, i mer filmer nå. Nei. Ja, det er nok så rett det. Faen. Men jeg trodde faen, folk ikke likte han mer. Jeg trodde det var sånn... Jeg leser noe om at han var... Consider us for å spille The Whale i stedet for Brendan Fraser. Jeg leste noe. What? Oh my god. Oh my god. Hvem sin idé var det? Hvem consider us det, liksom? Jeg tviler på Darren Aronofsky. Jeg tror det faktisk var Darren Aronofsky sin idé. What? Damn, I guess. Jeg har ikke sett James Corden jobbe med en... Som jeg vet om i hvert fall, en veldig talentfull regissør, så kanskje. Ja. Det hadde vært en veldig annerledes karakter da. Jeg føler ikke James Corden klarer å spille en sånn type liksom. Ja, nei, det er det jeg ikke... Har du ikke sett Cats eller... Hva er den der filmen? Ser ikke også. Into the Woods, ja. Nei, når jeg tenker meg om det, jeg vet ikke om jeg har sett James Corden i en film. Nei. Sånn. Jeg tror jeg prøvde å unngå liksom å se. Ja, det har vel egentlig
det er jo. Men han dukker ikke akkurat opp i sånne filmer som jeg vil se heller. Nei. Nei, det er sånne shitty filmer og voice actor-roller. For ingen så The Prom av oss. Og han er faktisk Peter Rabbit i Peter Rabbit. Oi. Jeg vet ikke hva det er en gang, jeg bare faen er pyrrabbit. Det er i hvert fall en poster av en rabbit med masse gullrøtter i bakgrunnen. Ja, det er en kanin som heter Peter. Kult. Ja. Han har et glupt smil. Ja, nei, han har ganske sånn dårlig rykte på seg, sånn i bransjen nå på en måte. Han er ikke så veldig... Han var jo en av de som... Det var en sånn... Nå husker jeg ikke alle detaljene, men det var en sånn... De skulle sette en ny sånn paygrade for writers for talkshows. De som skriver jokes og basically de som gjør alt. Og hele denne forslaget gikk ut på at de skulle tjene mindre. at de har tjent det for mye. Og James Corden var en av de som liksom kjempet for dette. Heldigvis gikk det ikke gjennom. Men han var en av de. De som skriver materialet mitt tjener alt for mye penger. Jeg er jo for så vidt litt enig med han da. Det er ikke det beste materialet han kommer med. Ja, det er sånn fair game der, sånn. Fair game. Bro, jokes er mye suger. Hvorfor tjener de så mye? Jeg vet hva som gjør det bedre. Hvis du tjener mindre. Ja, det er litt av en liste han har på Letterboxd. Det er sånn... Altså, dette er som noen av de verste bioene jeg har sett noensinne. The Emoji Movie, From Cats, Into the Woods, Peter Rabbit, Cinderella. Jesus Christ, han har bare vært med i trash, liksom. Han har blitt nominert til 22 Primetime Emmy Awards for showet sitt. Og han har vunnet 9. Har dere sett det klippet med når han skal... introdusere Patrick Stewart. Nei. Dere må nesten se det for å... Altså, to be fair, Patrick Stewart er ganske cringe han nå. Men sånn, jeg tror James Corden åpner opp med en sånn age joke om at han er gammel eller noe sånt. Og Patrick Stewart blir sånn jævlig salty. Så han forteller en sånn fat joke, og så står bare James Corden i bakgrunnen, liksom, sånn, mens Patrick Stewart står der, og så er han sånn, what did you say to me? Og så går han opp i trynet hans, sånn veldig truende, og så gikk det, ja, det er kanskje det kleineste klippet som finnes på YouTube. Jeg vil anbefale å se det. Ja, det er skjøtt. Ja, det er mye sånn. De beefer sånn skikkelig, liksom. Sånn. Og begge er sånn jævlig pissed på hverandre. What? Hvordan kan han være sur på det, da? Hvis han gjør en joke om at han er gammel, så bør han forlåte å si at han er feit og sånn. Ja. Enten det eller andre veien rundt. Jeg husker ikke hva. Men det er... Åh, 12 år siden? Ok. Mm-hmm. Så det er såpass lenge ja, siden. Ja, det er en... Okay. Ja, han var ikke så stor den på den tiden heller. Ja, jeg har hørt sånn at han var med et sånt relativt kjent britisk show i starten av karrieren sin. Mm-hmm. Og han var tydeligvis ganske sånn asshole på set og sånt. Ja. Har jeg hørt rykter om i hvert fall. Som egentlig ikke overrasker meg. Det er sånn, det er alltid sånn, det er både han og Ellen, det er sånn, det er veldig åpenbart at personen deres er at de er så hyggelige og snille, og det er alltid de personene som er sånn de største ass også. Ja, det føles jo veldig som et show på en måte. Ja. Det er så lett å se også sånn, han har jo sånne Ellen-moments hele tiden, du vet sånn, når Ellen er asshole med fucking kids, når de ikke vet ting og sånn shit. Sånn, han har sånne øyeblikk hele tiden der det bare skinner gjennom. Mhm. Ja. Og det synes jo åpenbart at han er så fake. Mm-hmm. Ja, nei, jeg har aldri likt han.
Jeg har egentlig alltid hatet han, så jeg ble litt glad når jeg fant ut at andre folk også syntes han var en asshole. Ja, ja. Han er sånn, jeg føler han er sånn utenfor bare det jeg har sett, en av de mest hatede personene på internett, liksom. Sånn, av kjendisene. Ja. Vi har vel noen andre nyheter på menyen i dag? Eller har vi? Jo, en ting jeg vil ta opp er, hvis dere så det jeg sendte om han Joe Russo, altså en av Russo-brødrene som har regissert de siste Avengers-filmerne. Er det sånn man sier etternavnet hans? Joe Russo, eller Russo, jeg vet ikke. Nei, sorry, det hørtes ut som du visste. Og jeg følte sånn, åh, shit, har jeg sagt det feil hele tiden? Vent, hva var det du sa? Nei, Joe Russo begynte å snakke om sånn, egentlig bare generelt, bare vil jeg snakke om AI og hvordan det kom til å være i fremtiden. Og han begynte bare sånn, åh, han vil ha en, han håper på en fremtid der han kan, hvis han vil ha en rom-com med, der som starer han og Marilyn Monroe, så kan han liksom bare fortelle det til Netflixen sin, og så kan han, og så kan han se det på en måte. Og jeg føler det sånn, jeg føler det weird av en filmskaper å si noe sånn, men det gir kind of mening utifra hva filmer han har vært med på å lage. Men jeg synes det er insanely sånn depressing, liksom, å tenke på. Jeg gleder meg litt til den der mellomfasen, når mye av filmer blir sånn plotlines og sånt blir skrevet av AI. For da kan jo faktisk noen av de der største filmene kanskje bli litt grann bedre. Ja, kanskje. Kanskje, men jeg føler sånn, uansett om, hvis om 10 år, liksom, og jeg ser en hel film som er bare AI-generated, la oss si animert da, en animert AI-generated film. Det kan være at det kommer om 5 år egentlig, og 2 år kanskje til og med. Og hvis jeg synes genuint den er amazing, så føler jeg bare konteksten ødelegger filmen i seg selv. Jeg bare tanken på at det ikke er noe hjerte bak dette, og ikke er, altså at den er liksom generert for å være appealing, synes jeg bare er creepy og ubehagelig, liksom. Sånn. Jeg skjønner hva du mener, Samme med musikk, sånn generelt kunst. Jeg vil ikke AI skal røre kunst. Det eneste er, det er sånn, de fleste filmer nå av Disney og sånt, Marvel og alt sånt der shit, er jo allerede sånn lagd, ja, for å bare please. Ja, det er jo ofte jeg får sovet det. jeg kommer jo aldri til å slutte å se på sånn shit, men fuck. Jeg håper jo da at jeg kan gjøre det bedre, men jeg vet jo fortsatt at det er Disney og dem som har kontroll over det, og de vil jo at flest mulig folk skal se på shit. Ja, det kommer nok til å bli en ganske stor greie, siden det blir lettere å lage filmer, så det er nok ganske inevitable at det skjer etter hvert. Hvis ikke allerede gjør det. Ja, det hadde ikke overrasket meg, tror jeg, hvis det. Og Marvel bare hadde en sånn maskin som der lagde scripts for dem. Jeg håper i det minste på en måte det blir en måte å regulere det, og på en måte vite at liksom ikke, I don't know, du kan bare lage et manus på ChatGPT, liksom, altså kommer ingen til noen gang få vite om du skrev det eller ikke. Ja, et sånn skriving av den, så lenge, det er jo mange som lager filmer basert på bøker som allerede er skrevne, og jeg vil tenke sånn, hvis man har hjertet i filmskapingen og ikke, så kan man jo bare gå ut ifra et sånt basis da, så lenge man gjør litt finpussing selv, fordi man vil jo alltid personalisere den litt mot seg selv. Det hadde jo vært litt nice å bare ha den der hjelpen, men ja. Det forstår vi ikke etter. Nei, det blir spennende å se. Sammen med sånn musikk og sånn, og jeg hører sånn,
Kanye West's cover av Hey There Delilah, liksom. Og... jeg har også hørt sånn. Sånn, når jeg hørte det, jeg var sånn, ja, ok, dette høres jo liksom, I guess, accurate ut. Men, det er sånn ubehagelig for meg. Ja, men det er det folk vil ha, bro. Det er sånn, hvis du leser kommentarfeltet, så er det sånn, what? De synes det er amazing. Ja, det var tydeligvis en... det var tydeligvis en AI-generert sang nylig som kom på topplistene. Ja. Så det skjer jo allerede. Ja, den der Kanye-memen er ganske artig. De har jo fått han til å covere sånne masse norske sanger, sånn... Kamelen og sånn shit. Foran Kanye som snakker bergensk. Ja, det høres skikkelig spesielt ut. Eneste jeg liker med, eller eneste jeg liker med AI-greiene er, og du kan sitte der en president, AI-presidents memes, der det er liksom Joe Biden, og det er basically laget noen karakterer ut av Joe Biden, Barack Obama og Donald Trump, som er sånne gode buddies. Og de snakker om, for eksempel jeg så en sånn David Fincher ranking, liksom. Eller der de lagde en sånn tier list, og så diskuterte de på en måte. Det var ganske underholdende, det er liksom cute. Ja, sånne kan være ganske morsomme. Ja, det er. Når det høres akkurat ut som det. Ja, jeg har sett noe med sånn Jordan Peterson og Joe Rogan, hvor de snakker om Bionicles. Ja, den er ganske bra. Men da er det jo sånn åpenbart kødd, liksom. Ja, selvfølgelig. Det blir brukt til en kreativ måte. De prøver ikke å være mennesker, på en måte. Ja. Har du noen nyheter her du vil ta opp, Sigvard? Ja, snakk om Joe Biden. Han stiller til valg igjen. Ja. Tror du han klarer å overleve etter det? Det, ja. Ja, det er jo faktisk snart etter dem. Han har faktisk vært i stunden allerede. Hvem lærer han egentlig? 80 år. 80 år. Uffa meg. Ja, nei. Jeg føler ikke kanskje han ikke har så mye, vet ikke jeg, sjans. Du er mer inne i dette enn meg, Sigvard, men... Det er sånn... ingen mulighet for noen av demokraterne å slå han. Og sånn, hvis ikke han gjør en sånn svær tabbe på en av debattene eller noe sånt, som han holdt på å gjøre i forrige valget, da var han jo ganske gammel og dårlig da, så jeg gleder meg litt å se de debattene nå, når han når han bare glemmer hvor han er og sånt. Ja. Det er så artig, fordi den første timen da gjør han det sånn ganske bra, men jo lengre og lengre det går ut, jo mer sliten og lei blir han. Det blir artig å se sånn, jeg vil bli med på sånn betting og sånt, og se om han klarer å bette på om han gjør en sånn ordentlig tabbe, liksom. Hadde nok vunnet litt spenn på det. Hva er det for et shitshow amerikansk politikk? Altså, jeg føler det on par med sånn Paradise Hotel, liksom. Men hva er det? Det er helt sjukt. Altså, jeg kan bare ikke forstå det. Hvor lite seriøst det går an å ta det. Er det en mulighet for at det blir Biden mot Trump igjen, liksom? Det er det som er den største sjansen. Jesus Christ. Oh my god, altså, lærer det ikke på en måte? Jeg skjønner ikke. Det her blir jo sånn som å se på reruns, for det har jo vært sånn siden 2016, det er jo snart 10 år siden. Ja, nå holder du fortsatt på med dette tullet. Altså... det er jo bare tull hele greien. Det er ikke mulig å ta noen av de seriøst. Nei, det er så merkelig, fordi Joe Biden han vant jo bare fordi folk ikke ville ha Trump. Ja. Yeah. Og jeg vil tippe han vinner igjen bare fordi folk ikke ville ha Trump, men han er begynt å bli veldig sliten og gammel. Ja,
Så det blir faktisk litt spennende å se på. Er det liksom i det hele tatt han som tar noen valg, på en måte? Som behind the scenes, liksom? Eller er han bare en spokesperson? Og hvis han bare er en... Og, ja, altså han passer ikke noe av det, det liksom det. Han passer ikke som en spokesperson heller, som et fjes til Amerika. Altså, hva... Vil de ha han til å liksom... Du, han var vicepresidenten til Barack Obama, mann. Det er bare det han har for seg. Ja, det er liksom irriterende, for du kan liksom ikke bare si ah, det er bare USA liksom. USA som er USA, men de har jo så stor påvirkning på resten av verden. Så det er liksom det, det er jo... Nei, det blir spennende. Så de der... Når de velger kandidatene, det starter jo snart, så om sånn 4-5 måneder. Mm-hmm. Så da får vi jo endelig se hvordan sjansene er for de forskjellige. Det er jo en Kennedy som er den ene sjansen der da. Mm-hmm. Så det blir jo shit uansett. Ja. Hva synes dere om sennep? Ok, så dette er ikke et planlagt segment. Det er bare random. Jeg vet, jeg var veldig confident. Det virket som planlagt. Men tror jeg det var bare improv. Hva jeg synes om sennep? Mhm. Jeg liker sennep, ja. Ja. Det er godt. Ja. Sure. Hva med liksom, hvis vi sier vanlig Idun Millerun? Nei, original. Nei, jeg synes ikke det er shit. Nei, ok. Ja, men ordentlig sennep, bro. Og så... Ja, men jeg er enig. Jeg er ganske kresen på sennep. Er dette sånn quickfire-spørsmål, hvor du skal stille flere spørsmål, eller skal vi bare snakke om sennep? Nei, jeg bare tok opp sennep, jeg skjønner. Ok. Jeg skal være helt ærlig, jeg sitter og ser på en sennepflaske. Det er derfor jeg kom på det. Skulle til å spørre det, fuck. Jeg synes det var vanlig i den sennep er litt overrated. Men en god gråvin, det kan være godt. Har du smakt sennepsaus før? Ja, det har jeg. Det er veldig godt. Det var veldig godt. Laks, sånn røkt laks. Mm-hmm. Jeg pleier å spise det. Har Idun noen gode produkter? Sånn. Jeg liker ikke ketchupen deres eller sennepen deres. Den grove sennepen deres, den er decent. Den kan funke, den grove. Men generelt så bare føler jeg de har veldig smakløse ting. Sånn. Sånn den Idun ketchupen der, altså jeg kan spise den, men den er bare så smakløs på en måte. Det er bare, dette er ketchup. Nei, Idun er kanskje ikke den beste branden. Jeg prøver å google... nei, Idun er trash. Idun er trash. Ja, de har noen sånn dressing og sånt også, men det er også mest på grunn av at det er ganske trash. Ja, de er også, De er så søte. Jeg vet ikke hva, det smaker bare røyv. Det er sånn billig dressing liksom. Og så har de noen sjokoladesauser. De sjokoladesausene er jo fortsatt greia, men det er jo bare sjokoladesaus. Det er sånn, du kan ikke fuck opp det liksom. Ja, sånn karamellsausene og sånn så det. Jeg skulle til å si at det smaker som bensinstasjon, men det er jo faktisk Idun de har på bensinstasjonen, så det gir jo mening. Ja. Det ser dårlig ut. Det ser dårlig ut for Idun. Men det er vel litt som Grandis på en måte. Det er sånn norskt, og bare alle spiser det. Alle har vokst opp med det, så det er sånn... Ja. Det er familien. Skal vi bare rate sånn norske produkter, liksom? Ja, det kan man ha. Sånn brand. Brand, liksom... Ja. Ok, hva gir vi Idun? Jeg gir Idun en 3/10. En 3/10... Eller, ja, skal vi si ut av 10? Ja, samme som Rita Filler. Ja, ut av 10? Ja, jeg kan gå litt lengre opp, for det er sånn, jeg bare generelt bare, det er ikke en dårlig smak på det. Nei, 3-4 da. Ja, en 4-5, en sterk 4-er til svak 5. Ok. Jeg føler den, jeg hadde egentlig gått for en 2-er, for jeg...
Jeg er ikke noe glad i noen av de smakene, men så jeg når jeg googlet det, den der Red Hot Chili Ketchupen. Ja, jeg så på den en gang. Og den likte jeg bittelitt. Men det er bare fordi han er litt sterk. Sånn, det er egentlig ikke smaken, det er bare fordi han, den har smakt ikke bare i din ketchup, liksom. Ja. Så bare den tar den opp som tre ratings, liksom. Nei, jeg går bare på den tre her. Okay. Ja, og sterk og grov, sennepen er rest, det er noe decent, så den tar den opp. Sant? Som du sier, sjokoladesausen er rest. I guess it works. Men, ja. Men jeg spiser ikke, da. Så, jeg kjøper nei, ikke. Altså, jeg kjøper ikke dette. Jeg kjøper et IV-produkt, liksom, så det er ikke noe for meg. Ja, det er billig, da, to be fair. Robin liker det sikkert, han blir sikkert sur hvis han hører på dette. Ja. Fuck, nå mister vi vår ene lytter. Ja. vi har heldigvis Mikael som hører på denne episoden her, da. Ja. Så det går opp i opp. Men ketchup og Idun, og det er fint det. Men vi er jo hovedsakelig et filmpodcast, og så det regner jeg med at man har mye mer å si om filmsegmentet enn vi har om Idun-segmentet. Eller? Ja, vi får se da. Vi får vel se. Jeg har helt ærlig ikke sett noen film. Men jeg har begynt på en serie. Jeg har begynt på Beef. Et Asian American show på Netflix med Steven Yeun og Ali Wong. Nå bare leser jeg trivia. men ja, det er, jeg er sånn 5 episoder inn, og så halvveis, og det er pretty good, pretty enjoyable, ganske, det er ganske, litt sånn kind of min type serie egentlig, for det handler om liksom to egentlig ganske, de er ikke liksom inexcusably bad karakterer, men ganske sånn flawed personer, som har en beef. Og så ser man på en måte hvordan denne beefen påvirker livet deres rundt i. Og det er ganske stupid på en måte. Men det er ganske sånn menneskelig serie. Veldig gode performanser. Altså Steven Yeun, jeg forventer det jo på en måte. Han har veldig mye range. Han kan være veldig morsom. Veldig dramatisk. Og har noen gode grinescener. men hun, Ali Wong også jævlig bra. De carry show ganske bra. Så jeg vil, skal ikke si for mye, men jeg anbefaler å sjekke det ut. Jeg trodde du skulle være litt mer Netflix på en måte. Og I guess det er litt Netflix på utseendemessig på en måte, litt, men det menneskelige delen i det er ganske, jeg er ganske intrigued, og jeg er veldig sånn, jeg er veldig inne i showet. Det har en vibe, og det var min recommendation av dagen. Jeg hadde en ting jeg hadde lyst til å ta på siste episode, tror jeg, men jeg glemte det. Det er litt teit når Mikael ikke var der, men jeg hadde litt lyst til å snakke om The Last of Us-serien. Ja, jeg har enda ikke sittet ferdig den, ikke? Nei, jeg vet. Men det er jo sånn, du har jo spilt spillet da, så det er ikke så farlig. Ja, du vet jo hva som skjer. Ja, jeg vet hva som skjer. Men det jeg egentlig mest bare ville si var at jeg blir litt sånn overrasket over sånne type serier som får så mye hype noen ganger, fordi jeg føler hver gang jeg ser det at det er litt sånn mer, liksom. Sånn, altså jeg synes ikke The Last of Us-serien var dårlig. Jeg synes det er en bra serie, liksom. Men jeg synes det er litt midd, på en måte. Det er greit, liksom. Det er ikke noe spesielt for det. Litt sånn Squid Game og sånt også. Alle bare, what? Og så ser jeg det, så er det sånn, ok. Det er greit, liksom. Men jeg følte at i hvert fall mot slutten av serien, The Last of Us-serien, at enkelt av sånn setpisene og episodene kunne bli veldig sånn videogame-aktig og jeg har hørt andre folk snakke om det. Folk, jeg pleier å ha ganske like meninger, og de liksom elsket det. Så jeg er litt overrasket over at alle liker det så godt. Ja, jeg skjønner hva du mener det med det videogame i
følelsen. Ja, og det er jo litt det, så det er jo litt det som er problemet med sånn serier eller filmer basert på spill, er jo hele det med du vil stay liksom true to source material og sånn, og du vil ha litt samme viben, men samtidig så det skal jo ikke føles som et spill. Og det var, jeg husker, jeg så fem episoder, tror jeg. Ja, fem episoder. Og det var noen av episoderne jeg var sånn, spesielt det der en, ja, walking simulator scenene. Det føltes veldig sånn, det føltes veldig video gamey. Det var ganske sånn, ja, det var litt poengløst på en måte. Og det var litt, I guess det ble jo litt fokus på character development da. Det er vel det som er litt pointet de fikk inn litt, men det ble litt mer til tider. Det var liksom det jeg likte var når det gikk liksom litt in-depth på karakterene faktisk bare. For akkurat det der gåsen i spillet, da, da får man jo informasjon og det er gøy samtidig som man gjør noe annet liksom. Men i serien så bare går dem, og det er litt kjedelige filmer. Det er jo gøy å bli kjent med karakterene selvfølgelig, men man kunne jo gjort det litt mer kreativt selv. Ja, man kunne jo prøve å finne på noe i hvert fall. Ja, det er derfor jeg ikke, eller jeg skjønner irritasjonen bare av kontekst. Det med at jeg vet dere ikke var så fan av episode 3, og jeg skjønner irritasjonen ifølge serien, men for min del så synes jeg det var liksom, altså, jeg synes det var den beste episoden, og det var den jeg ble nesten mer irritert fordi sånn, jeg ville heller være der på en måte, jeg ville heller se mer av den historien. Og det var vel det som var litt sånn, ble litt pissed når den var kinda, det var en slags filler, I guess. Ja, for det var mange som ble irritert over den. Ja. Og jeg kan forstå det, men samtidig bare som en episode. Og sånn som jeg følte det, så var det sånn, for meg var det bare en ganske, veldig bra kortfilm liksom. Ja. Og jeg ville heller ha det enn walking simulator liksom. Ja, eneste, ja, jeg synes ikke denne episoden er dårlig, jeg bare synes heller ikke at den var sånn amazing på en måte. Jeg vet ikke, det bare føltes litt sånn, jeg ble liksom ikke så attached til karakterene da, som serien ville at jeg skulle bli. Ja, det er litt tight det alle sier. Det virker som om det er veldig mange som er sure bare fordi du har to gay-karakterer eller noe, men ja. Ja, ja, og spesielt fordi når du møter denne karakteren i spillet, så er han ikke liksom en egentlig nødvendigvis gay person, men men det er sånn lore i spillet. Hvis du plukker opp alt og du finner sånn notes og sånn, og da finner du hvis du faktisk legger tid i spillet, finner du jo notes av at han hadde en partner som er han du ser i serien da. Så basically bare flasher de ut loren til akkurat det de bare som var over en liten bakgrunnsting i spillet. Okay. Så det er ikke noe de bare har shoehornet inn. Det er når de har puttet liksom. Nei, jeg bryr meg ikke om det uansett. Jeg har ikke spilt spillet. Jeg tror kanskje at det kan hende jeg hadde serien litt bedre hvis jeg hadde spilt spillet kanskje, jeg vet ikke. Fordi de jeg har hørt snakke om det har alle spilt spillet så. Ja, fordi, og det kan være derfor jeg liker episode 3 bedre også, fordi jeg synes det gjorde bare den karakteren jeg allerede har sett mye bedre. De flashene ut. Men igjen, jeg kan ikke gi en excuse for det, fordi denne serien, du skal ikke måtte spille. Det skal være hele poenget på en måte. Nei. Men jeg tror ikke du må spille for å se serien. Nei. Kanskje det bare akkurat denne episoden løfter litt. Ja, jeg vet ikke, jeg tror ikke nødvendigvis det. Det kan hende bare jeg som føler bare ikke så mye om serien liksom. Det er sånn, Det er ikke en av de beste seriene jeg har sett sånn i det hele tatt så. Nei, altså det er vanskelig for meg å forsvare det så mye når jeg stopper på episode 5. Ja. Nei, men det er jeg synes liksom all skuespillingen er veldig bra. Og castingen synes det var bra. Ja, og
jeg liker hvordan de bygger verden, og det er bra sånn production design og sånt. Det er bare, ja, det er ikke snakke så mye om det, siden jeg vil ikke snakke spesifikt om det, siden det har vært spoilers, men i hvert fall mot de siste episodene så er det litt sånn, det bare skjer en god del ting som tar meg litt ut av det, fordi jeg tenker litt sånn, dette her er litt teit på en måte. Så dette her er sånn ting som hadde gått fint i et videospill, men når det skjer i en seriøs serie, så gir det meg litt sånn disbelief på en måte. Ja. Sånn liksom når en 10 år gammel jente liksom bank som treper sånn voksne menn og sånt, jeg synes bare, det er litt rart da. Det tar meg litt ut av det noen ganger. Jeg lurer på, jeg ble spent på hvordan sesong 1, hvordan sesong 2 blir, men også hvordan sesong 2 discoursen blir. Da blir det bare sånn, folkens, for de som ikke har spilt spillene, all den der sinne som var for det andre spillet, det kommer jo kanskje til bare å komme opp igjen. Og det tror du de kommer til å beholde alt fra toeren da? For det, ja, det er ikke helt nei, sikker på. Nei, det hadde vært ganske sånn ballsy liksom egentlig, og hvis de hadde faktisk holdt seg true til, det hadde nok tapt i noen viewers for, sånn for de som ikke vet liksom. Jeg vet ikke om det er en serie som tør å ta sjanser. Nei. Har du spilt spillene, Sigurd? Jeg har sett folk spille. Nei, okay. Nei. Nesten. Nei, jeg har litt lyst til å spille det. Det er bare, jeg så at eneren koster jo sånn 600 kroner fortsatt, så det er så sjukt. Siden de har re-releaset, så er det sånn, jeg vet ikke om Heggen ville kjøpt det for 600 kroner. Nei. Men jeg har litt lyst til å spille det. Jeg fikk det gratis på PlayStation Plus, liksom. Ja. Men nå er grafikken oppgradert, bro. Yeah. Også at det ikke går an å kjøpe gamle versjoner, det er så bullshit. Det er jo bare en unnskyldning til å tjene mer penger. Har du da noe, Sigvard? Jeg så en norsk halvdokumentar, halvfiction da. Jeg vet ikke om dere har hørt om han der Amir. Han er med i den der sketsjen, den der en dude som ikke kan forestille seg et tak eller et rom. Nei. Jo, jeg vet akkurat hva sketsjen mener faktisk. Ja, det her med han Vegard Trygge sier. Det er en dokumentar som følger han da. Han fikk tydeligvis han lagde masse sånne der videoer av han som ble banket opp av vektere og sånt. Og la det ut på internett. Mm-hmm. Sånn, og late som det var ekte da. og da kom et energidrikk, kom og ville ha han med i reklamene sine. Og hele den dokumentaren her er jo, grunnen til at den er halvfiction er fordi Amir har ikke lov til å si hvem det var som hvordan energidrikk kom, greie som ville hire han. Ja, det er han som beskriver hele historien. Så det er liksom rett fra hodet hans da. Og Kristoffer Borgli, han som lagde Syk pike, filmer da et narrativ ut av det her med skuespillere og recreate at han ble flydd ut til LA for å lage de reklamene her. Så, dette høres jo spennende ut. For en random dude og en dokumentar. Hva var det filmen heter da? Dribb. Hæ, hva kan du si? Dribb. D-R-I-B. Den er faktisk veldig spennende. Og Kristoffer Borgli, han er jo veldig flink på sånne artige karakterer. Og de gjør jo veldig mye narr av reklamebusinessen i LA. Mm-hmm. Samtidig som de tuller rundt med Amir sine artige historier da. Og påfunn. Den, jeg vil absolutt anbefale å se den, for den er ganske, ganske artig. Eller morsom da. Jeg har lyst til å se Syk pike. Ja, jeg hadde tenkt å se den også. Syk pike. Skal vist være ganske bra. Kristoffer Borgli virker som en jævlig artig dude. Ja, han har jo akkurat fått en film av A24.
han hadde skrevet et manus om at han ville ha Nicolas Cage til å være en professor da, som som kommer i drømmene til alle mennesker på jorda. Damn. Og den skulle egentlig bli filmet eller regissert av Ari Aster. Oh. Men siden Syk pike gjorde det så veldig bra, så så lot Ari Aster og A24 han lage den selv da. Nice. Så den kommer snart. Eller snart og snart. Det hørtes ganske interessant ut. Litt Nick Cage i A24. Michael Cera er med i den filmen også. Ok. Shit. To av mine childhood heroes. Nick Cage og Michael Cera. Yes, men denne uka så var det min tur til å velge film som alle skal se. Bortsett fra Mikael. Bortsett fra Mikael, fordi han var en bitch. Og rakk ikke å se. Han later som han ikke rakk dem. Ja, han nekter å se gamle film. Han orker ikke. Ja, det var bare en unnskyldning. Han ser ikke filmer som kom før 2010. Ja, det er grensen hans. Det er en prinsippsak. Det er litt greia hans. Ja, prinsippsak. Han later som han forsov seg. Han sa klokka 17 sånn, oh shit, jeg våkner nå. Ja, yeah, yeah, for en normal person våkner klokka 17. Mm. Og han tror vi skal tro på han. Bedt om tilgivelse. Han bare, å, dere må bare gjøre det da. Ja, dere må bare gjøre det uten meg, sånn. Å, nei, hvilke ødelige schedule. Bare gjør det uten meg. Så da slapp han seg. Tror dere han kommer til å se den? Nei. Den er 2,5 time også. Jeg tror det er litt det også. Ja, 2,5 time. Ja, 2,5 time. Svart-hvitt. Stumfilm. Det er fra 1927. Det er en skremmende film for mange. Men filmen vi skal snakke om er i hvert fall Metropolis fra 1927, regissert av Fritz Lang. Ja, denne filmen tar sted i 2026, så vi får se om det blir nøyaktig om 3 år. En av de første sci-fi-filmerne, tror jeg. Som handler da om en slags, ja, en fremtidig by som er delt opp i på en måte 2 deler, og det er liksom working class, og så er det liksom de rike oppe toppen som i Metropolis da, som det heter. Og det handler da om sønnen til, jeg vet ikke, kan du kalle han en president? Fikk ikke helt med meg kontekst der, men en slags president da. Sønnen forelsker seg i en dame som er i en working class byen, og han skal da finne hun og lære litt av hvert om denne, og ting går helt ut av skaftet. Dette er jo en ganske historisk film, en classic, hvis det ikke er for tidlig for å si det. Men jeg føler når han har overlevd snart i 100 år og fortsatt det i samtaler, så kan han vel trygt si det er en classic. Liten fun fact, Adolf Hitlers favorittfilm. Som sier litt om hvor litt, jeg vet ikke, kanskje er litt ironisk, I guess, kanskje. For også regissøren er en jøde, Fritz Lang, og Hitler og Joseph Goebbels kom faktisk, de tilbydde faktisk Fritz Lang, dette høres helt rart ut, de tilbydde Fritz Lang til å bli en honorary Aryan, og and I quote fra Goebbels, Mr. Lang, we decide who is Jewish and who is not.
Rett etter det så så flykta Fritz Lang til Paris. Etter denne samtalen. Dette er jo en film som ikke egentlig har eksistert på en måte i helhet så lenge. Eller den eksisterer jo enda ikke i helhet. Det er noen, den har blitt ødelagt, holdt på å si. Filmen ble ødelagt. Men de klarte å liksom rekonstruere visse scener og sånn. I ganske, ganske lenge etter, faktisk. Det var ikke denne versjonen tror jeg er fra 2008. Yeah. Som er ganske sjukt. Yeah. For det var vel i 2008 de fant litt flere rester i Buenos Aires. Bare det som jeg skjønner ikke hvordan dette er mulig engang. Det er en ganske sånn utrolig historie egentlig. Jeg så litt på det sånn. Det var sånn noen scener som var litt sånn kuttet short og som manglet. Mm-hmm. Som manglet fortsatt. Og det var to det var sånn midt i en fight-scene så kuttet det. og så var det en annen fight-scene som manglet igjen. Mm-hmm. Så jeg lurer litt på om dem i Buenos Aires bare satt og så på de fight-scenene på repeat. Bare som helt til det ble ødelagt. De synes det var så bra fight så. Det var så kul det fight så. Det var liksom som John Wick back in the list. Fuck yeah, dette er så awesome. Metropolis 20-tallets John Wick. De fight så var hilarious. Jeg klarte ikke å være og le meg. Ja, altså det er jo en viss sånn, du må på en måte se filmen med et annet par øyner. Når det er en film fra 1927, og med kontekst med at filmen har blitt ødelagt og blitt restored, og ja. Men det er en 20-tallsfilm, og ja, som du sier, Jakob, det er noen ting som kan være litt goofy og sånn. Ja, selvfølgelig. Det er jo forventet. Ja, men ja, det er på en måte forventet, og excused, men du kan... Det får meg ikke til å tenke på hvor velutført alt dette er på en måte. Med set design og generelt the grand scheme og hvor mange folk de har fått inn. Jeg tror de hadde en største av en scene med 2000 statister eller noe sånt. Det er ganske imponerende og generelt en veldig good looking film til noen tider. Mange bra shots. Mer enn til tider, det var... Ja, 90% av filmen var så faktisk fantastisk ut, og... Yeah. Alle musikken mm-hmm. i bakgrunnen, det bare hjalp så mye... Ja, ja, det er en ting jeg vil ta av, musikken er... Den kinda liksom gjorde opp for at det er en stumfilm, men den musikken er ganske fantastisk. Den tar deg gjennom hele filmen og får deg gjennom alle følelsene. Hvis du ikke nødvendigvis får med deg alt, eller forstår alt, så musikken på en måte guider deg så bra. Den setter sånn mude for akkurat det som skjer. Ja, det var selv et par scener i starten, der vi ikke fikk, eller ja, gjennom hele filmen egentlig, der vi ikke fikk høre all dialogen en gang. Mm-hmm. Men på grunn av skuespillet og musikken, så fikk jo fantasien løpe løpsk, og... Man fikk jo faktisk, det traff veldig mye for meg i hvert fall de scenene, der man måtte tenke litt selv. Ja, de klarte å få fram historien liksom, selv om ikke det, ja som du sa, bare for å clarify da, at stumfilm, det vil si at det ikke er noe audio-dialog, men de putter dialog, de skriver inn sånn egne title cards på en måte med dialog av og til. Det er ikke at alle skuespillene er stumme. Det er, nei, nei. Det er faktisk filmen selv. Det er faktisk filmen som er stum. Mm. Ja, jeg husker spesifikt, veldig godt når vi snakker om musikk, den scenen når denne roboten, eller androiden, blir revealet først. Musikken der er så nydelig. Den er sånn, det får deg til å bare tenke bare sånn, hvor grand dette er.
Og med konteksten opp på en måte bare, men fortsatt så blir musikken bare sånn, følelsene i den musikken, og det er mye strings og sånn, og veldig, veldig fint å høre på. Ja. Og faktisk ikke så alt for repetitivt heller. Nei. Sånn, man skulle tenke det kunne bli litt repetitivt med 2,5 timer med musikk. Mm-hmm. Men jeg følte ikke det ble så mye. Det er også noen special effects som jeg er veldig sånn, jeg kan egentlig ikke forstå helt hvordan de gjør det. Det er noen sånne overlay-scener der det er sånn, det var en spesifikk scene der det var en dame som danset, og så kom det opp sånn cutouts av menn i publikum som så på og ble helt mindblown. Og bare hvordan de har frikings gjort det, jeg vet det egentlig ikke engang. Om de har klippet i filmen og bare, I don't know, det var ganske sånn, det føles ganske sånn unbelievable. Ja, og jeg ikke bare så og hørtes filmen ganske nice ut, men storyen også, selv til å være litt on the nose. Men det er jo forventet for den tiden liksom. Var veldig, veldig fin. Ja, nei, altså de var ganske gode på sånne karakterdynamikker. Det var mye sånn følelser blant karakterer, blant faren og sønnen og dame han og den kompisen som meg, både meg og Jakob var enige, hadde litt sånn homoerotiske vibes. Det var noen ganger jeg genuint trodde de skulle begynne å kline liksom. Men jeg vet ikke, kanskje det var bare skuespillerne som egentlig klarte ikke å holde seg. Men ja, og historien er jo ganske sånn, det føles som ganske, det er jo en historie som på en måte har blitt gjort i mange versjoner, eller på mange måter, senere i tid på en måte. Men det er fortsatt originalt. Det er litt sånn artig start da, for det hele starter jo med at han ser en dame, og så prøver å finne henne. Ja. Han går ned i Worker City da, og det første han ser er en maskin eksplodere, og jeg liker den scenen der den maskinen blir om til en sånn der mayansk fucking offertempel. Mm-hmm. For det er jo sånn han ser på det selv, og den viser følelsene hans gjennom en litt sånn over the top og litt on the nose da, men måte. Men det traff veldig, syntes jeg da. Ja. Og den scenen når han ser dama nede i den der grotta, det var litt artig. Sånn, rike menn trenger bare en whiff av fattig pussy for å ville lede arbeiderbevegelsen. I løpet av filmen så blir jo denne roboten, den kan jo liksom, han blir bygd om til å se ut som et menneske, som er jo denne dama som han er forelsket i, disguise seg selv. Og jeg synes bare, jeg vet ikke hva det var, men actingen på hun damen når hun var roboten var så fucking creepy og rar, og alle bevegelsene hun gjør, og på grunn av at det er litt speedet opp, så blir alt sånn, det blir så uncanny og ubehagelig liksom å se på. Jeg synes du gjorde en ganske god jobb med sånn facial expressions. Det var en veldig sånn original type acting, så det kind of veldig, veldig teater på en måte. Det var gøy å se på. Men det var noe ganske obvious at det ikke var hun samme da, på en måte. Altså hadde jeg vært en av de der workers, så hadde jeg enten trodd at dette er ikke hun, eller så hadde jeg trodd hun har gått absolutely fucking insane. Ja, hun gjør ikke en sånn veldig god jobb, den roboten. Ja. Nei, det er jo AI hey, tar ikke over enda, i hvert fall, det er sikkert du visst. Nei, AI har ikke tatt, det har ikke tatt helt over i 2027.
Det var et punkt i filmen jeg ble litt forvirret over hvem som var hvem av de to siden når hun var på bålet. Så trodde jeg først at, jeg ble forvirret fordi jeg trodde først at det var hun onkle som ble brent. Siden han, main characteren, trodde det. Men det var roboten. Jeg tror det var det som var meningen. Ja, jeg lurer på om det var poenget. For jeg trodde det, først. Ok, greit. Hun begynte å le og sånn. Ja, for jeg var sånn, jeg synes actingen var litt rart. For jeg trodde du skulle være i smerte, og så bare begynner du å le. Jeg trodde bare det var litt rart skuespill, men... Ja, det er workers også, det var jo en jævlig svær gjeng. Og det var basically liksom en karakter. Sånn, det var ingen der som tenkte seg selv. De bare løp rundt til hva en liksom den fremmeste sa de skulle gjøre. De bare charger liksom rundt og sånn, å nei, men tar hun! Nei, men tar han! Nei, men tar hun! De bare løp sånn og sånn flokk. En ting jeg lurer litt på, en ting som forvirret meg litt på slutten av filmen også, du vet, når hun var på båret, som jeg snakket om, og så løper hun andre, hun originale, hun ordentlige jenta, hun blir jagd av han andre duden. Hvorfor jagde han duden henne? Fordi... Hvorfor skulle han ha tak i henne, liksom? I guess det bare ødela for han, fordi roboten så jo ut som hun. Og han ville få hun ut av bildet. Det var også en av den scenen som manglet. Det var når Maria ble frigjort da. Ja, det er en ganske viktig scene, ja. Jeg husker når jeg leste det, jeg bare, åja, wow, damn. For det var litt forvirrende hvor hun blant annet endte opp i den situasjonen, liksom. Jeg tror nok det er derfor. Jeg tror det var en ganske crucial scene i filmen. Ja. Det var sikkert en nippslipp eller noe, det er sikkert derfor det er forsvunnet. Ja. Ja, nei, også en ting, men det har jeg merket generelt på gamle filmer. Det er slutten på filmer, da er det liksom, sånn som slutten av denne, da er det liksom når konflikten er løst, så er filmen slutt. Du får ikke noe tid etterpå til å liksom... Ja, det er aldri noe sånn where are they now opplegg på en måte. Så det var veldig sånn... Du får ikke tid til å liksom... Bare se hvor karakterene liksom litt ender opp og sånn. Og, ja, neida, her var det liksom sekundene for Gings konflikten var løs, så var det... Ha det. Det var veldig mange sånne syke visuals i den filmen der. Jeg likte den der når han rike mann jobber nede i Worker City. Og bare sier sånn, åh, pappa, nå slutter de 10 timene. Ja, ja. Jeg gikk gjennom alle notes mine. Jeg skrev på papir denne gangen. Ja, det var lurt. Og det var forresten en vanskelig ting, siden den var en stumfilm. Det var når jeg skulle skrive notes. Fucking hell. Hver gang jeg gikk ned på mobilen og skrev notes, og så jeg opp, og så var jeg sånn, what the fuck, hvor er vi nå da? Kanskje, nå føler jeg at jeg misset noe veldig crucial her. Eyes on the prize. Eyes on the prize. Måtte ha notatblokk oppe med skjermen sånn. Ja, det var lurt. Kanskje jeg skal gå for den metoden faktisk. Ja, det ser litt dumt ut da. Det er det eneste. Men når jeg hadde anmeldelsene mine for BSTV, da satt jeg jo i kinosalen, og så måtte jeg jo ta notes. Så da hadde jeg en notepad, og jeg satt i mørket og noterte. Så det var alltid veldig gøy å se på notepaden etterpå, fordi jeg hadde skrevet det sånn skrått og over hverandre, og noe var liksom, det var sånn et mess. Det var et sånn kunstverk til slutten. Ja, nei, det er helt ærlig litt vanskelig. Det er alltid veldig vanskelig med gamle, såpass gamle filmer for meg. Men har dere en
liten rating fra 1 til 10? Jeg er litt enig med deg egentlig. Jeg har egentlig ikke så veldig lyst til å rate det. Jeg synes det er litt vanskelig å sammenligne med andre filmer, siden det er så utrolig annerledes. Men jeg har veldig mye respekt for filmen, og det er ganske insane hva de fikk til. Med tanke på omstendighetene og ja, sykt ambisiøst plott og sånt, så veldig bra. Jeg er imponert. Jeg er glad jeg så den. Jeg guess bare for å gjøre det, så vil jeg vel kanskje gi den en 8 av 10. Selv om, ja, som du sier, det er kind of irrelevant egentlig. Men jeg har jo også sitt ut fra andre eldre filmer, så vil jeg fortsatt si liksom, det er imponerende. Og som du sa, Sigvard, den får fram følelser og sånn, så den gjør liksom det en film i dag skal gjøre, selv om det ager liksom, på visse deler ager litt, blir feil å si dårlig fordi, ja, men det er, du må på en måte putte på et litt annet sett med øyner. Jeg vil selv si kontekst betyr noe, men igjen, så selv med kontekst, bare, I don't know, det var en enjoyable film, en film med dybde, en film med gode karakterer, en film med en veldig historie. Og selv om det virker ikke som om subtlety var oppfunnet på den tiden, så ja, er det bare sånn det. Ja, den er subtlety, det mangler litt sånn, men det er jo sånn begynnelsen av film. Det vi hadde jo akkurat gått fra teater, og alle i kinosalen må jo kunne følge med sånn. Det er jo et helt nytt konsept nesten yeah, yeah. Så de går litt sånn over the top. Og ja, skuespilleren spiller veldig forskjellig, bare for å gjøre det klart hva som skjer. Historien, den traff meg veldig hardt. Den, bare den scenen der han ser maskinen eksplodere, og man ser liksom hva som skjer inn i hodet hans. Den var, synes jeg, var kreativ selv til det. Og den har jo sånn der historien av Babel. Og jeg vil gi den en svak nier. Bare mange syke visuals, og fortsatt relevant i dag, selvfølgelig. Man får jo ikke lagd sånne filmer som det her med så stort budsjett. Sånn, vi har jo fått Parasite og litt sånt, selvfølgelig. Ja, de har jo regnet ut sånn regnet ut hvor mye den tjente med inflation. Og budsjettet var på $200 million. Shit. Ja da. Nei, det var det oss. Håper dere koste dere. Håper dere lærte noe nytt om det, om Idun eller 1920-talls filmhistorie. Nå begynner huden å bli litt skrukkete. Pølsevannet litt tamt. Det var Sigvard, det var Roy, og det var Jakob. Takk for at dere hørte på. Og neste episode så skal vi se filmen Beau is Afraid. Problem,